Hjertelig velkommen til Kaffepraten. Her blir det så heldig at jeg har fått invitert en Arnulf Haga på en prat over en kopp kaffe I dag. Så hjertelig velkommen spesielt til deg, Arnulf. Takk skal du ha. Tusen takk for meg. Altså, alle trøndere vet nok veldig godt hvem du og kjenner deg godt som en engasjert og vital teatermann. Først og fremst som regissør, vil jeg tro. Du har jo regissert massevis av store teaterstykker rundt omkring I både hele Norge og spesielt I fylket her. Du har vært på Steinkjer med En ny tid, du har vært på Levanger med Rød vinter, massevis på Verdalen. Spelet, 12 år har du regissert spelet. Og jeg vet at du har veldig mye på gang fremover våren her, sommeren og høsten også. Og så blir du 70 år. Til sommeren. Så jeg lurer på hvor du tar all energien fra henne egentlig. Ja. Til å holde på med alt det. Det var det. Jeg har gjort mange små oppsettinger, må si det. Ja. Ja, du vil vite hvor det begynner hen. Ja. Jeg tror kanskje det det da som... Ja, altså, veldig mange av oss fordalingene, vi jo på en måte født og oppvokst I spil og meil av Olav da. Og der startet det noe I hodet. Mitt. Det første møtet, ikke sant, med som enestående I norsk teaterhistorie, det her med en amatør som møter det profesjonelle tungvekterne I norsk teater. Og jeg var jo første gangen med I 1960, og det her, det privilegiet også å få gå sammen med Gisle Straume, Øyvind Øyen, altså dem som var de store på det norske teatret den gangen, vær sammen med profesjonelle instruktører, Georg Løkkeberg, ikke sant, etter hvert Ola B. Johannesen, Otto Humlung, og så videre. Det klart at en opplever nå veldig sterkt, en opplever en helt annen verden, som en kunstnerverden, og en begynner å forstå noe av grunnlaget for teatret som underholdningsfenomen og øyeblikkets kunst, som det heter. Og der startet det jo med å forme en lengsel, begrepet lengsel bruker jeg veldig mye, inn mot teatret. Og det som en etter hvert har vært å gjøre til profesjon. Og vi har vært ekstremt heldige I Verdalen. For veldig mange av dem som har gjort det til profesjon, de har vært gjennom spillet. Hildegunn Eggen, Hanne Skille Reitan, Kjetil Støa, Monica Nestvold, scenograf, Støva som operasanger, ikke sant? Per Ottar Haga, Gud hjelper meg. Og det så veldig mange da, som har vært innom spillet. Marte Hallem, og så videre, og så videre. Sånn at vi har fått med oss nå fra barnsben av, kan en si. Som vi har forstått noe som gjør at jeg kaller oss svært heldige, og vi da som verd å gå ut av, kall det komfortzonen, og sats på det som et yrke. Ja, ja. Men når du begynner å snakke om at du har fått det med deg fra barnsben, så jeg veldig lyst til å spørre deg. Dere jo 4 brødre, Haga. Ja. Ja. Og alle fleste av dere enig med I noe teater og har vært innenfor teatersystemet. Så var det teater fra morgen til kveld på stua? Var det med I arv? Det miljø? Hvor kommer det fra? Ja, nei, altså det klart at vi alle 4 brødrene, vi har jo tidligere alle sammen holdt på med teater, og nå det jo 3 som holder på veldig tungt med teater, selvfølgelig. Men altså, det var vel egentlig fra faren, det kom hans lidenskap til Stiklestad, som var med som en frivillig da, I starten på spillet. Og det der det startet noe, og det her at vi kan jo enda den dag I dag Ola Gullvågs grunntekst utenad. Mm. Vi kan jo, så det blir bare sånn. Mm. Men det en rekke tunge valg, eller tungt, det lengselen etter teatret som gjør at den fatter noe valg, og som og har du tatt det valget, så må du velge å stå I det. For teatret, det jo ingen spøk. Det noe grunnleggende som må til. Men når du Arnulf, ja. Når du sier at du må ta noen valg, det har jo du virkelig gjort, men det tok egentlig ganske lang tid opp I årene før du valgte at du skulle satse på teater. Ja, jeg jo 46-modell, og det var jo ikke noe I
familien som tilsa at det var teater. Jeg var jo odelsgutt, ikke sant? Mm. Og skulle selvfølgelig i tro med tradisjon ta over gård. Men foreldrene mine var jo veldig ung, og så jeg hadde veldig bråget fortid før jeg er faktisk agronomutdannet også. Som ifra 66, nei 64 mener jeg, og fram til 71. Så det er en sånn 7-8 års periode hvor jeg heiper med mye rart. Men har du rykter om at du kunne tenkt deg å bli flyger også? Ja da, det var drømmen det jeg hadde og har. Han lever jo ennå. Kjell Bakkeli, som var... Han var jo en av våre første piloter. Han var første som fløy helikopter i Norge, for eksempel. Så han var jo et forbilde. Ønsket å bli det, selvfølgelig. Jeg skjønner godt at jeg ble vraket av Forsvarets psykologitjeneste. Det var der det skal skje. Ja, nei, det startet ikke der, men det var dem som felte meg. Og mange andre må ha lov til å se det. Det er en historie for seg, det også. Men jeg jobbet i Forsvaret i 3,5 år innenfor elektronikk. Da. Så... Så det forstår du deg på? Nei, jeg forstod ikke en dritt av det, for å se rett ut. Men det var liksom, jeg gikk jo på Luftforsvarets sambands- og radarskole, som det hette, eller Luftforsvarets befalsskole for sambands- og radarpersonell. Og jeg hadde pliktenes 2 år i Bodø og jobbet med navigasjonssystemet på den legendariske jagerflyet Starfighter. Han Os, sjefen for Norwegian, fløy jo det. Og, men det var ikke noe for meg, så jeg hoppet av, og så var neste, så gikk jeg skole igjen, og så utdannet meg til radiotelegrafist. Så jeg selv har vært med på slutten av norsk handels... altså norsk... hva det kalles? Norsk sjøfarts... det norske handelsflåte, heter det. Så hvis jeg begynner å... Ja, så det setter... Så jeg kan enda bruke nøkkelen, for da var det jo... Jeg har altså en utdannelse i et yrke som i dag ikke eksisterer lenger. Ja. Men jeg seilet over hele Karibien og Panama-kanalen og Nord-Atlanteren. Så det var jo fra Gulfen på tankskip, og det var jo helt fantastisk. Og så den karrieren den sluttet raskt og smertefullt, for at jeg fikk blindtarmbetennelse. Langt faen i vold ute i Nord-Atlanteren. Og den historien må du fortelle litt om. Ja, det kan jeg. Det er ikke så mye å si om det. Vi var på Newfoundland, som de sier. Ikke Newfoundland, men Newfoundland uttaler seg. Newfoundland, ok. Ja. Og vi lastet trelast for Nord-Spania til papirproduksjon, og vi seilet mellom isfjell. Jeg måtte være opp hver eneste natt og ta israpporter. Det var en veldig krevende fart. Altså, og det var ombord på en liten båt i Bakke Rederi i Trondheim som het Frål. Og etter 2,5 døgn ute der så besvimte jeg i radiostasjonen, ble lagt ned, og skipperen ifra Steinkjer, han klarte på en eller annen måte, som jeg ikke forstår den dag i dag, å få kontakt med Haukeland sykehus i Bergen. Det var såkalt Medico, som jeg tror fortsatt brukes av skipsfarten den dag i dag. Han ga beskjed om at tredjesømmeren kom ned og trøk meg på magen, og da reagerte jeg på det, og da sa de at det er blindtarm, du må snu. Og vi snudde og gikk tilbake til St. John's, hovedstaden på Newfoundland, og da var jeg så fullpumpet av morfin at når jeg gikk, da sto jo ambulansen og ventet på meg på kajen, og når jeg gikk i land, så tog skipperen opp på brua, og så skrik han til meg, og det er et bilde på hvor voldsomt og hvor to the point det er. Ja, jeg ser deg det, Haga, at du kommer faen ikke tilbake og sier at du ikke holdt blindtarm. Nei, det var best at du hadde det da. Ja, for han mestet altså 6 døgn, kanskje 7 døgn. Og når jeg vaklet meg opp på morgenen etterpå fra Salvation Hospital in St. John's, og så ned på havnområdet, så lå ikke Frol der lenger. De hadde seilet uten telegrafist, og det var selvfølgelig ikke lov. Og så hoppet jeg av det. Sjøfarten, jeg skulle jo på Østen da også, men jeg fikk sånn sykehussår. Ja. Så det ville jeg ikke gro, så jeg gikk i 4 måneder, og så... Så jeg kort og godt til faren min at
jeg skulle bli gårdbruker. Og det var jo han glad for, selvfølgelig. Og, hvor er vi igjen i årstallet? Nå er vi da, vi har kommet til 71 da. Ja. Da skulle du ta over gården? Ja, jeg bestemte meg for det da. Og så går jeg på Mære landbruksskole. En vintring. Og det var jo veldig mye vits i. For at vi envintringene, vi ble hatet av de andre hans, selvfølgelig. For vi bodde på Nya, som det het. Og vi laget bare show, spektakel, revya. Jeg begynte å skrive der da. Og det er jo typisk at jeg skrev jo da... det var sånn at skolearbeid, altså det var på det nivået at jeg fikk jo S i skogbruk uten å ha skog. Ja, det er ikke verst. Nei, det er jo veldig bra. Det var jo spennende sted, men det var liksom ingen hensikt da. Men det var vel noe annet som ikke gikk fullt så bra her. Jeg har hørt rykter om, vi har en felles bekjent som visste meg en prøve som du har gjort når, mens du gikk på Mære landbruksskole. Ja, det var sikkert en Roar Tromsdal som kristet på meg, tenker jeg. Ja, det var en prøve om fôr. Det var en prøve om fôring, og det var en tørrhaug, mener jeg det var. Og da, jeg hadde ikke aning om hva det der er. For jeg har jo selvfølgelig ikke lisse på, så jeg skrev at det med fôring, det har jeg dessverre ikke noe redde på. Og da fikk jeg en stor null da. Ja. Det samme var jo at jeg rotet meg bort i en del yrkesvalg, ikke sant, som når jeg skulle bli teknisk sergeant da, må bare ta med det nå da, at jeg var så dårlig i elektronikk altså, at jeg var nødt til å ha S på siste eksamen, som var navigasjonssystemet på Starfighteren. Og det fikk jeg. Og da sa han med grensen, ja, men der har vi jo overraskelsesmannen. Ja. Sånn skikkelig arrogant. Så jeg fikk den tredje vinkelen da. Ja. Så, men jeg vet ikke hvorfor, jeg var jo ikke interessert i det. Men du ledde jo noe forferdelig mye. Ja. Og så fikk jeg jo, ble jeg jo agronom da. Og samtidig så begynte jeg å kjøre post i hverdagen og kjøre rute 14 rundt Løksarsvatnet. Ja. Og det var jo en lang tur det hver morgen opp i halv seks til senest fem, og sorterer posten og kjører rundt. Og du lærer folk å kjenne. Og den gangen så kjørte vi rundt med Trygda i veska. Da kjørte vi rundt med kanskje 120 000-130 000 i veska i bilen, altså. Det var en populær mann på posten. Ja, for vi var jo det postmennene, ja, for at de eldre da, vi gikk jo inn til dem, og de fikk pengene sine, og da var jo en gang i måneden, og da var jo selvfølgelig kaffen klar. Og brødfata, og nei, det, så vi kom hjem sent på dag. Nei, så, men hele poenget med det er at det å treffe folk og det å kommunisere, det lærer jeg. Med alle de yrkene jeg har vært med på, ikke minst det på sjøen som en lærer for livet, det her med å kommunisere, det er jo ekstremt. Det er jo det vi lever av, vi som jobber teater. Mm. Og etter hvert, jeg kan jo ved siden av Stiklestad, så har jeg jo hatt min utvikling i Verdal Teaterlag, selvfølgelig. Men Arnulf, spille om Heila Golav. Ja. Det må vi snakke litt om. Det er jo tross alt alle spils mor, og du har vært instruktør i 12 år på spille. Og så hva er essensen i spillet for deg? Kan du si det? Ja, det kan jeg si. Mm. Det, du kan si at det spillet har veldig mange lag, men så kan en si at et lag kan være også til å gripe fattig Olav Haraldssons rett til å ta over i trona. Ja. Men jeg leser Gullvåg som Gullvåg sin tekst som et svært religiøst anlagt stykke. Og det spillet handler for meg om den store nåden. Nå har det jo de siste årene, sant, vært veldig mange ulike regissører som har kommet inn fra hele landet og satt sitt virkelige preg på sin versjon av spillet og gjort mye endringer. Det har vært mye debatter rundt spillet. Er det noe med spillet som ikke kan endres på eller rokkes ved? Synes du, hva er det som man ikke kan gjøre noe med? Ja, altså, du kan si at grunnkonflikten mellom folk og det som Gullvåg sier, vi spiller kan fortelle oss samtidsmennesker noe om de vanskelige forhold menneskene levde under. Vi spiller kan gi oss det.
da synes han har oppnådd noe med sin tekst. Og den er tidløs, den problematikken. Den bonden på Sul, som altså er en fare for hele samhället sitt, med de annerledes tankene, jeg går ikke mot kongen samme hva de sier. Han setter hele gård og grunn og kona og hele sitt hus i livsfare. Altså, den er tidløs, og den politiske aspektet her, det er krystallklart. Men, og det har jeg alltid hatt problemer med, at veldig mange problemer, hva er det? Men jeg er uenig da, i forhold til forståelsen av en Torgeir Flekk. For han gjøres til noe veldig lite. Og det synes jeg, det mener jeg bestemt at handler om, du kan leke deg, og du kan prøve ut veldig mange ting med spillet, men hvis du fjerner forståelsen av grunnkonflikten på Sul, at de har forbrutt seg mot kongens kristenrett, hvis jeg som publikummer ikke skjønner det, så blir det ikke noe av spillet, og det synes jeg det synes veldig mye mot. For at, da mener jeg at det er mye kunnskapsløshet som er ute og går. Spillet, for før vi går derifra litt om dere med altså, frivilligheten, ja. Og det med amatører og proffer i lag. Ja. Vi har kommet veldig langt i Nord-Trøndelag, og er utrolig mye å takke samarbeidet med amatørene for, ikke minst med unger, og ungdom, altså, det er så bra. For teatret som arena som omfatter alle kunstfeltet og møteplassen, den har vi forstått veldig, veldig mye mer verdien av enn mange andre plasser i landet. Og nå merker jeg at du blir mer og mer rolig i stolen, for nå er du innenfor kulturpolitikk, og der er du rimelig engasjert, og har sterke meninger, det vet jeg jo. Men hva er oppgaven til teatret i dag da? Er det forskjell på amatørteatrets oppgave og et profesjonelt teater? Ja, helt klart. Fordi at det er ikke meningen at amatørteatret nødvendigvis skal begynne å opptre og snakke om kulturpolitikken i det. Men amatørteatret ønsker også å ha kvalitetsforestillinger. De vil gjerne ha innhold, må gjerne spille revy over en bred skala, men det fordrer litt mer av revyen i dag enn hva det gjorde for 20-30 år siden. Og, men det er ikke noe som er gærlig, men vi som jobber profesjonelt, vi er en skal forlange av oss at vi må gjerne kalle oss kommersielle, men vi må forstå at vi må jobbe for en kvalitet og en samhandling, og vi må tørre å strekke oss. Og det tør noen amatører gjøre i samarbeid. Da vil jeg jo eksempelvis snakke om Vinsjån på Kaja, som Verdal Teaterlag sammen med Innspill gjør. Men det ligger på et nivå, ikke nødvendigvis kunstnerisk, men det ligger et sted det har passert det tradisjonelle amatørteatret for lengst. I kraft av ambisjon, kravspekken til den musikale kvaliteten. Og husk på, det flyter 100.000, enn si millioner i omsetningen og sånt nå, som igjen styrker vår region som teaterprodusent. Det er tross alt 17.500 som har sett forestillingen. Du må gjerne kalle oss kommersiell, sier du. Sant? Og du har jo skapt en ganske heftig debatt du, med, for det første, den storsuksessen Vinsjån på Kaja, og så setter du i gang med Aga Aleksandersen. Ja. Og så skal du ha Ronja Røverdatter. Er du ikke redd for å bli kalt kommersiell? Nei, altså kjære venner, vi er kommersielle alle sammen, sånn som det har blitt i dag, for vi har ikke noen offentlige tilskuddsordninger, hvertfall på bygda. Og det gjør at du må tørre å tjene penger. Arnulf, jeg ønsker meg at altså, du har skrevet mye. Du har skrevet store teaterstykker om hele manus, men du har skrevet mye sånne små revyviser, prologer, mye små tekster. Har du et spesielt at du kan framføre for meg her? Ja, du, jeg har skrevet utrolig mye revy. Både, og jeg har skrevet alt for lange viser, og så det har jeg lært meg noe om. Men revy er ikke noe opptatt av, så revy noe lenger egentlig. Men jeg har jobbet så mye med ordet da. Så jeg kan veldig mye med det her med rime, og jeg elsker rime, og så videre sånn. Men jeg er mye mer opptatt av satiren, da. Har du vise med et budskap? Ja, altså, det som er artig er jo, hvis at den skjer tilbake på
en vise som faktisk er veldig aktuell i dag også, men den var jo skrevet for 40 år siden. Og det var opp til en revy våren i 74 på Verdalen da. Den tida, storhetstida for revyen i Verdal Teaterlag. Og da skrev jeg en vise som heter For kvinner i reklamen. Jaha. Så er jo den egentlig like aktuell den dag i dag. Ja, okay. Og det er artig altså. Så, tror jeg du må framføre den. Ja, jeg kan ta ett vers da. Ja, ta ett vers. Det er min rustne bariton da. Ja. Som, det er noe sånn som at tenk at de vil fjerne våre kvinner som står aktuell i hoften, en hånd i sitt gullhår. Ja, kvinnesaken vil nekk det trykksverte på. Sine attributter, det nekter vi nå. Kvinne, akko, amen, vi beder deg forbli i tannpasta-reklamen og bastubaderi. Nå prøver gamle tanter intime spray-deodoranter. Kvinne, forbli i vår glorete fantasi. Og så er det, det er fire vers det. Ja. Og det er, det er artig da at egentlig er det mye som har stått veldig stille, og noen skjer på, ja, så videre, så den kan jo snakke. Og det er, heldigvis da vil jeg si at noen av de gamle visene i dag som enda er absolutt. Kroppsstresset har vel ikke blitt noe mindre? Nei, det har ikke det, vet du, det har jo tatt fullstendig av, ikke sant? Så, men da, Arnulf, litt sånn om fremtiden da. Du blir jo 70 år til sommeren, skal du, ja. Skal du feire? Ja da, jeg skal feire. Så det blir en veldig spesiell feiring med, det kommer sikkert på hundervis da. Så det skal være oppe i den leveringsloven, som det er den nye scenen som innspiller sammen med en Trygve Hofstad gårdeier, grunneier i Verdalen på Mellomriksveien, som vi har utviklet en scene hvor vi jo visste den her såkalte folkehelten Witch, og nå kommer vi med et ganske robust stykke om mobbing som heter Banda drittene på Innerfloden, en fantasy, og det er jo en arena, et arenateater, helt bevisst bygd opp som arenateater, som jeg brinner veldig for arenateater, som vi spiller veldig lite av i Norge. Og vi har så veldig behov for å bryte ned det konvensjonelle. Folk må få anledning til å komme og se teater på en helt annen måte, og veldig minst like nærme som du og jeg har sett nå, ikke sant? Og det mange synes, det har jo gått veldig bra, det har ikke vært noen stor produksjon, men oppi der så skal vi samle en hel haug med folk da, som jeg har møtt opp gjennom årene ifra. Håper jeg både ifra Åkvåg og Tydalen og Årganger og Verdalen selvfølgelig, Sparbu og... Men nå skal du feire 70-årsdag, og så skal du på Levanger og ha Ronja Røverdatter. Blir Verdalen og Levanger samkommune? Blir vi en kommune til slutt? Ja, jeg tror ikke vi er klare for det enda da. Men når det er sagt, så har Levanger og Verdalen en fantastisk fellesnevner, som vi aldri egentlig har påaktet nok. Og det er en Per Lokenhaug. Hvem er han sin? Per Lokenhaug er Levanger sin, men det var Verdalen som skapte den. Nå har vi snakket lenge og om mye forskjellig, ja. Og jeg vil si takk for at du ble med, for det er veldig artig å høre på alle historiene du har å fortelle. Ja. Det er mye meninger og mye spennende å høre på. Så bra. Så tusen takk for at du ble med. Takk skal du ha, takk for kaffen.